Hei alle sammen. Nå er det en stund siden jeg har vært på nett sist, og det er litt dårlig stil, men jeg har rett og slett ikke hatt tid. Jeg har vært mye rundt omkring og besøkt både Asker og Slemmestad, og ja, faktisk har jeg til og med vært i Sverige. Der møtte jeg Superkidsen og skulle hilse og si hei. Kjøpte jeg meg både litt sprit. Og selvsagt litt koka. Etter at den turen var ferdig, så var jeg selvsagt blakk. Jeg har ikke jobb, og NAV vil ikke gi meg penger lenger. Jeg rakk å ta ut et par tusenlapper før maskinen slukte kortet mitt. Men ja, det gjør egentlig ikke noe da, at jeg ikke hadde penger lenger. Jeg har vært heldig at mye besøk av en venninne faktisk. Hun hevder selv at hun bare spiser agurk. Selv er jeg ikke veldig glad i agurk, jeg spiser mest pancetta og pizza. Den har jeg faktisk spart på til å lage en film her. Det er 3 eller 4 dager siden vi spiste den. Rekvisitter, gjør jobben. Men siden jeg ikke har vært her på en stund da, så tenkte jeg at kanskje jeg skulle lage en konkurranse for dere. Og jeg trenger for eksempel ikke den capsen her lenger. Eller, det er så mange capser, jeg tenkte kanskje at noen av dere hadde lyst til å få den. Så hvis noen er keen på capsen min, som jeg har brukt på hjemmesidebloggen min siden 2009, så kan dere bare skrive om det nedenunder. Ellers da, så er jeg veldig glad i å sende og få brev i alle fall. Så jeg kan jo gi bort ballongen min. Jeg kan gi bort den litt stive, rare dorullen som jeg fant krøllet under senga her om dagen. I verste tilfelle så kan jeg også gi bort det skohorn her som jeg stjal på Lexia på Sjølyst for et par år siden. Den er fin den altså. Man blir jo litt sliten av å bare henge rundt og ikke gjøre en dritt fornuftig. Dette har jeg pratet om alltid, men i løpet av 2011 så skal jeg få til mer ting enn hva jeg gjorde i 2010 og 2009 til sammen. Planen er å komme meg mer ut, og det er også litt av grunnen til at jeg ikke har vært til stede på hjemmesida den siste tida. Møte med mennesker og ja, bare gjøre noe annet enn å være inne hele tiden. Jeg har hørt det, at ikke alle mine lesere og tittere vet hvordan man putter på en slik en. Klistete liten sak. Jeg er ikke helt sikker selv faktisk. Men la oss nå prøve her. Dette er en sånn greie som skal holde senga mi oppe, men jeg har ingen skruer, så den har jeg aldri brukt. Den tar man på sånn, så bare ruller man den på. Det gjorde jeg i 8. eller 9. klasse faktisk, hos en sånn lege i Asker, sammen med klassen, det var dritkleint. Den kan jeg sende i posten, den kan dere få hvis dere har lyst til det. Bare, det er bare å si fra i kommentarfeltet nede, så den er syk lyst det. Så ellers da, så prøver jeg å slappe av litt da ute. Det gjør vi bare sånn. Så jeg har det ikke alltid så bra jeg ute. Sånn. Gjør vi sånn. Så gjør vi sånn. Har dere sett oss her før? Relativt morsom liten gimmick. Pleier å gjøre det på party. Pleier å bli kastet på party også. The world is yours. Ok, jeg driter.